Hej vänner, jag liker ikke å snakke om meg selv, og jeg anbefaler ikke at dere gjør det heller. Men en venn sa at livet mitt er verdt å dele, så jeg bestemte meg for å lage denne videoen. Jeg ble født og vokste opp i Ukraina i en beskjeden familie. Min far jobbet i et litteraturmuseum, og min mor i en barnehage. Jeg studerte ukrainsk filologi og drømte om å bli forfatter. Men ønsket om å forstå verden førte meg til et kloster. Jeg ble dominikaner munk og flyttet til Polen, hvor mine forfedre kom fra. Det var fantastisk tid, men mine eksistensielle spørsmål ble bare dypere. Jeg forlot ordenen og fullførte filosofi. Jeg giftet meg med en polsk kvinne, og vi fikk 2 barn. Jeg jobbet som religionslærer på en Montessori-skole. Det var spennende, men reiste enda flere spørsmål. Jeg sluttet å tro på noe og å dele mennesker etter deres overbevisninger. Vi flyttet til Norge, hvor jeg måtte lære språket og starte på nytt. Jeg jobbet på bondegård, og hjemme skrev jeg, malte og tok vare på barna. Min kone trodde ikke på mine kunstneriske ambisjoner og forlot meg. Senere tok hun også med seg barna våre. Jeg fikk jobb i byggebransjen, kjøpte en leilighet og åpnet et kunstgalleri. Jeg møtte en kvinne fra Laos som var forlatt av mannen sin. Jeg ble overrasket over hvor like vi mennesker er, og enda mer hvor like religionene våre er. Jeg sluttet for lenge siden å be, men fortsetter å meditere. Så kom krigen, og min moralske plikt fikk meg til å delta. Jeg giftet meg og adopterte min kones sønn. I krigen ble jeg skadet og mistet en stor del av sinnet mitt. Jeg stod overfor store fysiske og økonomiske utfordringer. Leiligheten min var nær ved å bli solgt. Strømmen ble kuttet. Jeg var redd for å gå ut i frykt og bli påkjørt. Jeg følte ikke meg som en helt, bare en forlatt krøpling. Men jeg klarte å finne styrke, få en jobb og redde leiligheten min. Jeg fikk også brakt min kone og vår sønn til meg. Jeg står opp 4:00 for å skrive. Jeg kan nesten ikke male på grunn av sinne. Men jeg begynte å lage filmer med mobilen min. Noen sier at filmene mine er kjedelige, men det stopper meg ikke. Jeg har bare beveget meg fra patos og mot lett humor. Min familie og mine venner støtter meg. Filmene mine på YouTube er fortsatt svake, men jeg tror på reisen fra det små til det store. Per aspera ad astra, gjennom motgang til stjernene.